Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så tilbake på Zoon, våres fantastiske server. Som dere sikkert kan se, så har jeg flyttet mine items, eller mine ting, fra plassen hvor jeg da bodde før, eller hadde bare som midlertidig base, inn til andre etasjen av huset der, som da har begynt å bygge litt off-cam. Her ser det da en creeper som er eksplodert, så det må vi i hvert fall fikse i. Fiks opp i, ettersett. Så i episoden her så tenkte jeg det at vi skal sjekke om det er noe feil i byen. For eksempel noen sånne creeper explosions som jeg så her. Her er da uansett andre etasjen som jeg har designet. Det er enkelt med wood her og wood øverst. Hvor jeg har en liten hylle her med chests og litt sånn. Som dere sikkert kanskje her, så var jeg usikker på om jeg skulle ha den her, eller en potteplante der, men det kommer vi til videre snart. I alle fall, skal jeg legge oss i senga nå, så skal vi legge oss og søv. Nå skal vi gå ut og sjekke om det er noen ting vi kan fikse opp i byen, så da får vi i alle fall rydde litt til byen for skader og diverse ting, rett og slett. Så da må vi egentlig bare begynne med å tette den her. Det er fryktelig dårlig at de ikke har tette den etter seg, men sånn... Så må det være, latskapen beseirer veldig ofte, i hvert fall til meg i hvert fall. Latskapen beseirer veldig mye, men for å håpe i alle fall ikke det utgår episoden her. For jeg skal klare det alt det der. Skal vi se her nå. Det der kan egentlig bare være her. Det trutes veldig masse annet her egentlig, som vi trenger da å fikse opp i. Av creeper explosion litt sånt. Her er det hjortesjen som bor. Han har satt opp noen ting. Nei, han har ikke satt opp noe nytt. Og her har vi... Ok, hva står det? Rip Oddvar, den rosa søven. Åja, ok. Lag en gravplass for en rosa søv. Nice. Det er sweet. Så nå fikk jeg altså en melding på Skype også. Beklager. Det var ikke meningen. Men, skal vi se nå. Siden Mathias, altså Mitsu Captain, har da fjernet den her farmen. Den kufarmen og den kyllingfarmen og søvfarmen. Så har vi da dessverre ingen mulighet, jeg har i alle fall ikke ingen mulighet til å da lage en andre etasje med noen carpets og så diverse der oppi der som jeg da trenger. Så da visste jeg det at Elias, eller Kime Place, har en del, skal vi se nå her, vet du, her ble det vanlig hva. Har en del søva og sånn som vi kan gjerne sjekke ut, og kanskje få med oss også. Her vet du, her er noe ikke, som ikke er så veldig bra. Nå må vi bare fikse det her også, for ikke til å fikse opp det her da, men jeg får til å fikse det her bare. Ok, for da har vi i alle fall gjort det. Skal du skjønne? Jeg tror ikke du skal være her, kompis. Beklager. Ripp den hvite kyllingen. Ja. Det er litt også crafting table. Litt usikker om den skal være her. Det er et hull her, de gjør sikkert noen fikse greier her nå. Litt usikker om den her skal være her. Så jeg putter den egentlig bare her sånn. Så den er midt i senter, så den virkelig klarer å skje igjen. Og så tusler vi bortover nå til Kime Place og Search Kawaii sitt hjemmested, eller plass, eller nei, sør nå. Det er ikke hjemmeplass, det er selvfølgelig en plass der den bor da, herregud. Å herregud, jeg er bare så utrolig sliten og så utrolig trøtt at jeg begynner å surre veldig mye. Bra, og hei du, ikke kom med noen dirty jokes nå. Neida, det skjer alle da. Og jeg ønsker brønn, skal vi se hva jeg skal ønske oss da. Ønsker oss en fin sesong på zonen. Det vet du, herlig. Ok, så de har en del søva, de har en del kua, og en del kyllinga, så jeg lurer bare på om jeg da skal rett og slett ta og så... Skal vi se, jeg kan ta med meg... Hvis jeg skal ta det her, så kan jeg ta med to stacks av dem her, av vengen her. Tilbake, så kanskje får jeg min egen kyllingfarm også. Så må jeg ta, så blir det to av dem her, og kanskje, ja, da må jeg kanskje få noe lead eller noe sånt. Jeg ser også at de setter opp noe nytt her. Er det en ny base, eller er det et nytt tårn? Jeg vet ikke. Vi trenger en del kyllinger. Hvis jeg nå tar, skal vi se her nå, hvis jeg går inn her nå, og så tar vi med oss... Skal vi se her nå, hvis vi tar med oss, ikke oak, jo vi kan ta med oss en del oak fences. Det kan vi godt gjøre, og så har vi litt wool her, har vi det? Ja, her har vi litt wool, ok, skal vi ta med, grey carpet, det kan vi ta med. Herlig, så da kan jeg faktisk ta og lage meg, og sånn, skal vi se nå, sånn. Jeg kan da ta og lage meg
Skal vi se hvor laget det ut til her. 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. Så kan jeg lage en liten stor område her, som da har plass til kyllingene som jeg skal spå inn her, hvis jeg i hvert fall får noen. Åh, hører jeg så ensomt å si hvis jeg får noen. Sånn, der, så får vi markert hvor den der er. Og så må vi bare kaste den her, skal skjønne. Her får vi en. Får vi to, da er vi for å save. Får vi en tredje, det får vi også. Herlig. Fire, fikk jeg skapet en liten T, beklager for den. Fem, og da er vi å rulle, vet du, da er vi å rulle. Så det er nice, Ah, det sier jeg. Skal vi se her nå, hvis jeg kan dele den her opp i to, så får jeg mye mer produktivt, og så får jeg gjøre mye mer inn her. Skal vi se nå, kan jeg hoppe ut fra herifra og herifra? Ja, ok, ja, men da går det fint, da tar jeg bare beklager, må jeg bare si, og så tar jeg også spåne alle sammen inn her. Så må jeg faktisk også lage, en innlegging til, som går to, ok. Skal vi se nå, en, to, tre, der, og så må jeg opp hit. Og så må jeg hit, ta det med meg døpeloksene, herlig. Da får jeg i hvert fall fullført den helt ut. Sånn som det her. Herlig, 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 herlig. Da har vi i alle fall nok, eller da har vi i alle fall muligheten til å da ha kylling, søv og kua. Kanskje gris hvis vi finner det, jeg vet ikke hva vi trenger gris til, men i alle fall vi kan ha det egentlig bare for at det er jævlig kult. Eller kanskje vi skal lage en lab, og kanskje ha et eller andre laboratorium med noe dyr, kanskje det. Liksom sånn, vi forsker på dyrene, skulle jeg si. Ja, kanskje det. Ideer kommer og går hele tiden. For her skal vi da plassere en del torches. Må vi gjøre. Det er 48 torches. Da setter vi dem inn der, og inn der. Så da ser dere at det her er en liten dekor, rett og slett. Som vi da skal ha. Jeg har 8 floorpots, og så har vi en del planter som jeg kan ta med. Tulips. Og en del ting. Så da plasser jeg ut en floorpot der. En oppå her passer veldig fint. Og en oppå der passer veldig fint. Og en oppå der passer veldig fint. Kanskje en over her også, hvis jeg tar vekk den her. Og så oppå her. Så kan vi ha en allium. En oppå der. Kanskje en oksygen. Oxeye. Daisy, også fint opp der. Azure Bluet, veldig artig navn på den her, må jeg virkelig si. Faktisk ikke på den der. Der kan, må være litt større ting, for eksempel sånn Dark Wacode Sapling. Passet veldig fint, det var nydelig. Kanskje jeg skal bli sånn, hva heter det? Sånn ingeniør, nei kanskje ikke ingeniør, hva heter det? Sånn dekorer hjem og sånn. Ja, det aner jeg ikke. Herregud, han har ingenting. Jeg er så trøtt at det er helt utrolig. Men og en red tulip oppi der, så da har jeg i hvert fall en del kontroll på det. Uff, ja. Det går fint. Kanskje man ser noe feil med huset, som jeg skal vise dere snart nå, som jeg merket når jeg gikk til huset. Som jeg ikke ville fortelle, men som jeg skal gjøre off-cam da, selvfølgelig. Jeg har faktisk tatt og så laget den her en for kort, så den her da skal en opp, så jeg må ta opp den der to opp og en der. Så det er noe jeg har glemt av selvfølgelig, så det er jo ikke det beste som skjer, men jeg kan ikke bygge perfekt hele tiden. Helt chat, men det skal i alle fall gå. Kan vi se her nå, vi kan ha flow på oss, vi har puttet opp her, ja, men da går det jo veldig fint da. Da går det jo supert. Skal vi se her nå, vi får komme oss opp her og her. Så blir det å dekorere utsiden, kanskje neste gang eller sånn. Vi må i alle fall få tak i dyr og så videre, når jeg glemte å sette opp en... Ting opp her, hadde vi en plass eller noe sånt? Ja, vi gjorde det. Hva skal vi ta nå? Har vi en annen ting eller? Nå kan jeg sette ut, for nå føler jeg at jeg har brukt opp de fleste tingene. Kan vi se? Det går ikke, skal vi se nå, det går ikke. White tulip, orange tulip, brum. Hva som går her plutselig? Kanskje en dandelion kan putte opp her? Ja, jeg synes det var så lite. Det må liksom komme inn og være litt utstråling på det. Rett og slett, kanskje du kan bare sette egentlig en orange tulip der. Vi gjør det. Det var egentlig ganske vakkert. Rett og slett, skal vi se her nå. Så må vi putte inn det her, må putte inn det her. Nå glemte jeg selvfølgelig å hente tingene fra våre fantastiske naboer. Men det får vi i hvert fall gjøre i neste episode.
så må jeg si tusen hjertelig takk for å stå på dagens episode av Zone. Det kommer en ny episode på fredagen, den er bare glad seg til. Så du får virkelig, hvis du likte episoden, så får du virkelig ta også en tommel opp. Du får ta også kommentere, så får du abonner, så får du ha en riktig god dag videre. Mitt navn er Norvin, ha det bra.